Hjertelig velkommen til Israel i dag. Og nå er det en stund siden sist vi laget en podcast, Miriam. Det blir nå en stund, ja. Så nå var det på tide. Mm. Og i mellomtiden så har Israel nå fylt 76 år. Ja. I fjor var jo vi i Stavanger og hadde en stor feiring. Det hadde vi. Og i år så ble de faktisk overfalt når de prøvde på det samme i Stavanger. De var 400 stykker som samlet seg der, og den ene kameramann fikk stein i hodet og noen greier, så det var ille, og det er mye av dette vi ser i dag. Og det er noe annet som nylig har skjedd også, det er det at det har vært Eurovision. Ja. Og det var på godt og vondt, Miriam. Det kan du godt si. Det var lys og mørke som møttes der, kan du godt si. Ja, altså, ja. Ja. Så det var en voldsom mobilisering for Israel, og de fikk nest mest publikumstemmer av alle. Ja. Og jeg stemte 20 ganger, stemte du? Ja, jeg stemte jeg også, ja. Ja. Måtte det hadde ikke noe. Ja, det, og jeg stemte fordi at jeg synes faktisk den var det beste. Det var den mest normale sangen. Ja. Og det er jo en sangkonkurranse da, ikke sant? Ja, det skulle i hvert fall være det. Ja. Så sier de at det skal være apolitisk. Men de gjør jo det i stedet veldig politisk når de går så hardt ut mot Israel, og de ville boykotte hele Eurovision-folk. Og Alexandra, som skulle dele ut poengene fra Norge, hun trekte seg på grunn av at Israel var med, og da blir det jo veldig politisk. Veldig politisk, ja. Ja. Men altså, jeg så ikke hele finalen, men det var jo mye rart. Veldig mye rart. Så du? Jeg så. Ja. Jeg gjorde det, jeg satt og så. Så var det noe jeg muta. Mm. Og det var jo da hun for Irland. Ja, det, hva var det for noe? Det er jeg som heter Bambi Tugg. Mm. Og hun er jo da heks, satanist. Og hva jeg så og fikk med meg, det var jo det et satanistisk rituale som ble utført på scen. Og det er jo det de fleste sier når de omtaler dette her da. Mm. Og det som skremmer meg litt, det er jo det at det høyeste ønsket hennes, eller ikke høyeste ønsket, det hun jobber for, det er det at alle skal forlate sine religioner, og så skal de da vendes om til witchcraft, eller til heksekunst og okkultisme. Og hun bruker jo mye sånn besvergelser i sine sanger, da, har jeg hørt, og i mye av tekstene, og det er mye narkotika inn i bildet, hun henter inspirasjon fra porno, fra sex, fra alt mulig, og det går igjen i sangene. Og så har hun da veldig mange unge fans da, som da ser opp til henne. Og, men der var det ingen som ville boykotte? Nei, og jeg synes det er veldig merkelig at ikke det skulle være brudd på regler, at man sitter der og får det midt i fleisen. Men Carola Hegqvist, hun har uttalt seg tydelig om dette her. Det er hun er jo en Grand Prix-dronning. Ja. I Sverige og internasjonalt. Mm. Og hun sa blant annet, så Dagbladet har skrevet da, at sataniske ritualer på scenen foran milliarder av seere og mennesker som ikke har valgt å få en horde av dæmoner mot seg, hva skjer? Mm. Er det bare jeg og noen flere som reagerte? Men altså, jeg tror mange egentlig reagerer på dette. Det tror jeg, det må jo man. Ja. Ellers er det jo ganske så blind, vil jeg si. Men det er ofte en distanse mellom det som står i media, og det som liksom, de som er mest fremtredende i samfunnet, toppolitikere, disse her artisterne, mange av de har en annen holdning enn det som vi finner på grasrota ofte. Og det var jo tydelig, synes jeg, da, når man ser på hvordan stemmingen, givingen var, der Eden Golan fikk flest stemmer og tollere av folkejuryen. Ja. Men fagjuryen da, som består av da, 5 personer, som liksom da skal ha da, en 50%, veier 50%, da stemmer han nesten ingenting. Og det viser jo seg at Switzerland og Schweiz som gikk av med seieren, hadde vel egentlig ikke gjort det hvis ikke det var for fagjuryen. Mm. Så du ser at folket er ikke akkurat sånn som de skal ha det til
Folket Nei. Ville ha Israel. Ja, ja. Det var helt tydelig. Ja. Nest mest populær. Ja. Og jeg tenker meg også at de som sitter i fagjuringen, der kan jo folk gjerne vite hvem som sitter der. Og det ligger et press på de for å ikke stemme på Israel. Så egentlig burde den vekk, for den blir jo da urettferdig. Ja. Men jeg ser også at det finnes noe som heter Queers for Palestine. Altså, ja, jeg tenker, hun her Bambi, hun er jo queer, ja, eller hun, ja. Er jo, hun er jo transe da. Ja, det var liksom det. Hun var jo kledd i svart. Ja. Og så da midt ute i dette etter masse greier, så rev han som da skulle være en demon eller jevel selv, altså rev av hun klærne. Og da sto hun igjen i en pitteliten slags bikini med da transeflagg. Så hun er jo det. Altså, hun er jo ikke binær, hun her. Men det er jo de flere var, sånne. Ja da, han som vant også var han ikke binær i rosa kjørt og ja. Og så ga hun da en sånn krone av slags sort tornekrone-lignende greier. Så det var jo rent blasfemisk også. Mm. Ja. Altså, det er blitt verre og verre. Og jeg så nå at Putin snakker om at han skal kanskje lage en musikkonkurranse. Oi da. Og jeg tenker det at vi gir jo bare påskudd til, til det der hatet mot Vesten, når vi på en måte lager sånne avskyelige shows og dette her, så skal liksom vise det fremste av musikerne vi har. Og det, jeg må si, jeg var ikke så stolt over Gåte heller denne gangen. Nei, ikke rart jeg havnet på siste plass. Nei, altså, jeg liker jo Gåte. Jeg synes jo de har hatt masse bra sanger, som har vært masse melodi, og litt sånn altså våres egen norske historie. Men dette her, det var rett og slett... Det var litt sånn, jeg fikk litt sånn gusse. Ja, det var nesten litt sånn i samme ånd som dette her andre. Litt sånn hekseri og bloddrikking, og jeg vet ikke hva det var. Ja. Drap og... Hun driver jo på med sånn blodbogi, hun her og andre her. Ja. Så det er jo ren satanisme. Ja. Det er den samme ånda da. Ja, jeg vet ikke. Jeg synes det var ikke rart at de tapte. Men queer, ja. Queer for Palestine. Ja, altså, jeg bare tenker på det når vi snakker om alle disse her i Grand Prix, liksom, så skriker mot Israel, og så er de jo selv skjeve, og de er homofile, de er binære, de er, jeg vet ikke hva de er, de finner på nye ting hele tiden, så det er umulig å følge med på alt dette her. Men for Palestine, altså har de vært i Palestine? Hadde de reist ned til Gaza, de kunne jo reist ned dit, så kanskje de hadde en roof party. Ja, altså der henger de homofile. Kaster de ut for hustakene. Og hugger hodet av de, og det er totalt ingen respekt for homofile. Men i Israel så er det jo helt, der kan det jo være, der er det jo så fritt. Der får du være sånn som du er. Ja. Altså der får du lov til å gjøre hva du vil. Altså, vi som kristne, vi liker jo ikke dette her pride og alt det greiene her. Nei. Men vi liker at folk er fri, for Gud har skapt oss alle frie. Ja. Så vi vil holde høyt friheten. Det som disse her er Queer for Palestine og disse her er boykotterne av Israel som hyller Grand Prix og hater Israel. Så det de gjør, det er at de graver ut grunnen de står på. Fordi de at det vil ikke være frihet for sånne som de, eller sånne som oss, eller noen som helst, hvis vi får et sånt sharia-styre som Hamas har hatt på Gaza. De vil ikke ha gitt dem noen støtte hvis de kom ned der. De ville ikke ha gitt deg noen hylles. Å, takk for at dere støtter. De ville ikke overleve. Nei. Men det var faktisk det vi rakk i denne omgang. Men vi er snart tilbake med Israel i dag. Og det er Trine og Miriam her bak mikrofonene. Ja. Takk for at du fulgte oss. Ha det godt.